og action. Min far, han majestæt, en konge I al evighet. Vi må lage en plan, uten at noen blir skadet. For vi vet at henne sitter I den krisen, og vi kan ikke gjøre noe. Det bare så trist å tenke på. Jeg bare begynner å grine bare å tenke på det. Jeg ser tårene begynner å renne. Det gjør ikke jeg. Altså, jeg synes det helt greit, ja. Liksom, Nina, fem... Ja, det liksom om, ja, meg, om hun dør, det jeg driter en kline. Ja. Så, kutt. Valle, du må ringe. Hvorfor det? Du skader selv. Ikke smil! Ah, var du der smilet? Åh, det så dumt at du ikke får redda Nina! Åh, jeg vet! Hva skal vi gjøre? Vi for tapp! Jeg vet! Ja! Hva det bare vi... så ulogisk! Hva skal vi gjøre? Vi har ingenting å prøve! Ingenting å gjøre! Ingenting å prøve! Hva skal vi gjøre? Sjette tagning. Ok, greit. 1, 2, 3. Gå, Jørgen! Gå! Filmkamera der! Vi driver og film. Og vi har ekstra poteter og lånet vårt. Gå, gå. Ok, ta neste tagning. Kutt.